Ja, jeg ønsker velkommen igjen til en ny forelesning og videreføring av barnevernet. Det nye norske islamsk terrorvelde i Norge. Overskriften over dette temaet, det blir som der står i de klippene jeg har vært inne og tatt på nettet. Barnevernet som terroriserer barn og familier. Og kommenterer det jeg det når vi da kommer videre ut i her. Men her er ting som skjer, som er horrible. Og det dreier seg om barn som blir børsnotert, og det er barneslavehandel, og det er det uhyggeligste som skjer i Norge og i Sverige. Og vi må ta det opp på et kristen grunnlag, og vi må belyse det ut ifra skriften. I alle fall gå inn og finne skriftet som viser at det som skjer i dag i dette systemet, det har paralleller til enkelte bibelske skriftsted. Vi kan i alle fall sammenligne det så noenlunde, uten å være urimelige eller ubibelsk korrekt. Og du lytter til evangelist Ove Jan Ludvigsen i Vekkelsesrøsten, og jeg står med frimodighet fram og taler og foreleser om disse tingene. Det er viktig at folket blir informert, og at ting kommer på plass der de skal være. Og etter da får meg hva jeg har vært inne og tatt på media. Og jeg har også en del linker på slutten som jeg skal henvise til, som jeg har vært inne og tatt dette utifra. Og vi starter da med barnevernet som terroriserer barn og familie. Og da er det altså barnevernet i Orkanger i Sør-Trøndelag har herjet med barn og mindreåringer gjennom mange år. Fylkesmannen har vært inn i bildet med en stor aksjon for å rydde opp. Og jeg gjør som tidligere, jeg tar nøkkelpunkt ut ifra disse artiklene. Og disse artiklene blir også lagt ut på mine hjemmesider, endetidsposten.com, så der kan du lese hele artiklene og kommentaren min til det. Og videre så leser vi. Det er ufattelig hvordan mennesker som skal være utdannet på dette fagfeltet, kan ha fått herje med barn slik gjennom mange år, uten at noen har stoppet ondskapen. Så her er mye uhyggelig som foregår. Bare det at barnevernet i Orkanger i Sør-Trøndelag har herjet med barn og mindreåringer gjennom mange år, det sier oss veldig, veldig mye. Og vi går videre. Det kan se ut som det er et opprør i folket over hele landet når det gjelder statens overgrep mot befolkningen. Ja, må Gud gi at det må bli et opprør iblant folket på rettferdighetsgrunnvoll og på medmenneskelighetens grunnvoll, slik at disse kreftene kan rystet og falle sammen som det mest obløseligaste korthuset som finnes på denne kloden. Det kan se ut som det er et opprør i folket over hele landet når det gjelder statens overgrep mot befolkningen. Nei, det er ikke rart det. I et land hvor statsforvaltningen nå fremstår som folkets fiende, fremfor å være folkets
tjenesteinstitusjon. Tenk dere. Det er uhyggelig. Og så står det videre at i Bergen har nå folk reist seg mot de statlige maktovergriperne i barnevernet og gått i fakkeltog. Det skjer noe, og jeg håper det vil skje mye mer. Er demokrati i praksis, så går i fakkeltog, ja. Demokrati og samhold. Et folk som ikke godtar å være passive, vitner til at staten terroriserer barna, de selv, familie og venner. Er det ikke underbart? At demokrati og samhold, altså det er et folk som ikke godtar å være passive vitner til at staten terroriserer barna, de selv og familie og venner. Og så går vi videre. Nå kommer det mest uhyggeligste som tenkes kan i dette her, rapportene som jeg har vært å ta det ut på nett. For med alle de overgrepssaker som nå dukker opp der barnevernet fremstår som barnerøverorganisasjon, hvor økonomi og sysselsetting ser ut til å være en drivende faktor. For mange arbeidsledige er det penger å tjene på å ha fosterbarn i hus. Nå skal dere høre om barneslavehandel. Her i Norge. Så står det videre. Fosterforeldre og barnevernsinstitusjoner tjener grovt. Utgifter til fosterhjem og institusjon kan man se på brev lagt inn under her. Det er på 1120 og kroner 7500 og 74 kroner per oppholdsdøgn. Det barneslavehandel vil jeg kalle det for. Og da er min kommentar 1120 kroner per døgn ganger 7 døgn i uken. Det er 7840 kroner per uke som institusjoner og fosterhjem tjener på denne barneslavehandelen per uke. Og så ganger vi det med 53 uker i året, så er de oppe i en årsinntekt på 415.520 kroner i året. Og så kommer det neste. Kroner 7574 kroner per døgn utbetales der i andre tilfeller. Per døgn, og så ganger det med 7 døgn i uken. Det er 53.000. Det er 53.000. Og 18 kroner per uke. Og så ganger vi det med 53 uker i året, så har de en fortjeneste på 2.809.954 kroner i året. Slavehandel av barn i Norge og mishandling av barnefamilier og hjem. Det må bli et varsko i tiden. Folket må våkne. Og så er det videre fra en oppdatering 8.9.2014. Barnehandel satt i system, og norske toppolitikere lar det skje. Og så er det et spørsmål. Hvor er Hadia Tajik, hun som er AP-politiker med islamsk bakgrunn, som skryter sånn av sin masteroppgave på menneskerettigheter?
Hvem er du, Hadia, som har så mye kunnskap, og som passiv lar denne djevelskapen skje mot barn og familier? Er det et spørsmål som kommer? Ja, hvor er de henne? Som utfører og lar barneslavehandel skjer for så enormt store beløp. Det er ikke lenger vern av barn det dreier seg om. Men barn brukt som handelsvare til å skremme opp befolkningen. Tenk over det. Gjør ikke foreldrene som statsstyret sier, så kommer de og henter ungene dine. Tenk over det. Dersom ikke foreldrene gjør som statsstyret sier, så kommer de og henter ungene dine. Og du verden, det kristne Norge. Hæ? Ja, ja. Og så kommer vi inn på det neste. Med svensk barnevernindustri som er kommet på børsen, snakker man om menneskehandel. Nå taler vi om det som skjer i Sverige. Og da har jeg en link her som jeg har tatt det på. http://www.vl.no/samfunn/barnevern-kaster-av-sei-p. Og så er det sånn prosenttegn, en null, en skråstrek og en null. C3 er null, skråstrek null. A5-B, null, skråstrek null. Og C3, null, skråstrek null. B8RS-1.39280. Det er linken. Og så er det barnevern kaster av seg på børs. Investeringsfond kjøper barnevernsselskap. Og får millionutbytte. Kommunale barnevernssjefer liker ikke utviklingen. Det er jo nesten så du kan få sjokk av at kommunale barnevernssjefer ikke liker utviklingen som har vært med på dette uhyggelige og fryktelige barnemishandlingssystemet og barnehandelssystemet over lengre tid, kanskje. Men er det mulig at de ikke har vært klar over dette her? Det er klart det kan være. Men, så står det videre, det skal være lov å tjene penger på barnevern, sier den barneministeren som var der den gang, eller kanskje det er den samme som er i dag. Jeg har ikke helt oppdatert meg det. Men når slik kommer fra en barneministers munn, at det skal være lov å tjene penger på barnevern, da ligger Norge i sin groteske barneslavehandel så langt på bunn at det ligger langt under 0,0000 og så videre og så videre. Det kan ikke komme dypere. Og så kommer min kommentar. Evangelist Ove Jan Ludvigsen kommenterer. Fosterforeldre og barnevernsinstitusjoner tjener grovt utgifter til fosterhjem og institusjonen kan man se på brev lagt inn under her. Jeg er altså inn under det punktet jeg har tatt her utifra det. Og jeg er på kroner 1120 og kroner 7574 per oppholdsdøgn. Og så kommer jeg med kommentarene.
Altså, min kommentar, det går ut på at det er 1120 kroner per døgn, ganger 7 døgn i uken, er 7840 kroner per uke, ganger 53 uker i året, er 415520 kroner i årsinntekt for de som har barn, har tatt barn i, for de barn som er plassert i fosterhjem. Det står fortjeneste, rådrift på barn. Også kroner 7574 per døgn ganger 7 døgn i uken er 53018 kroner per uke ganger 53 uker i året, så ender vi opp med et beløp på 2.809.954 kroner i året. Og da er det bare en ting å si om det, at dette er mer enn skremmende. Kriminelt, korrupt, korrupt, korrekt, korrekt, korrupt, enn noen kunne tenke seg. Og dette viser jo bare hvilken hvit slavehandel som drives av barneministeriet i Norge. Tenk noe så ondskapsfullt, antimenneskelig, antibibelsk, antikristelig. Det kan ikke sammenlignes med noe annet enn barneoffringene til Moloch i det gamle testamentet. Men i overført betydning er dette en parallell handling med barneoffringene til Moloch. Makter ikke å se det på noen annen måte. For meg er det umulig å se det på noen annen måte. Og det er paralleller, det har likhetstrekk. Bibelen sier i 2. Kongebok 16, kapittel og vers 3, men han vandret, og det var denne kongen som vandret i ugudeligheten, på samme vei som Israels konge, og sannelig fikk han også sin sønn til å gå gjennom ilden etter hetninge folkenes styggedommer. Dem Herren hadde drevet bort fra Israels barns ansikt. Så der, i den tiden var det israelske konger som fikk barna sine til å gå gjennom ilden for Moloch. Og disse avgudene som de var blitt forført til å dyrke. Kan lese hele det kapitlet der, for den saks skyld, så får dere sammenhengen i det. 2. Kongebok 16, 3. Og vi kan på ingen måte bortforklare denne sannheten. At det ikke er en parallell i barnevernets menneskehandel. Sett ut fra en kombinasjon bibelsk-psykologisk synsvinkel. Disse barnene som blir dratt ut av sine hjem, fra sine foreldre, som de er så glad i, må uten tvil kjenne psykologiske og pinefulle brennende smerter i sine hjerter. Når disse i menneskehandel effektivisering, overlates til fosterhjem og institusjoner for henholdsvis 1120 kroner og 7574 kroner per døgn, som igjen utgjør henholdsvis 53018 kroner i uken er 415520 kroner i året. Og videre henholdsvis 7574 kroner per døgn, som utgjør 53018 kroner per uke, er 2.809.954 kroner i året. Det er penger som står bak disse bortføringene, disse splittelsene av hjemmene. Mens barna lider en indre pinefull ild, full smerte, over å bli tatt ut og røvet ut ifra hjemmet og foreldrene.
av disse ondskapsfulle ministeriets tjenere. Og barnene som utsettes for dette på barnevernets norske hvite slavemarked, og som sannsynligvis ikke i alle tilfeller får den behandling og oppfølgning de trenger. Vi har jo lest om det litt i media, at de ikke får. For disse må det oppleves rent psykisk som å gå gjennom ilden. Slik som Bibelen taler om de barnene som ble sendt, tvunget til å gå gjennom ilden i datidens Israel. Ja, her er mye som skjer, og det trengs å ta tak i det. Og hvorfor er det slik i Norge? Det skal jeg si. Jo, det er fordi at norske politikere har fått flertallet, muligens flertallet av befolkningen, med seg i angrepet på den frelsende, på det frelsende kristne budskapet og forkastelsen av frelseren Jesus Kristus. Hvilken likhet når man ser det i overført betydning. Forkastelsen av Jesus og evangeliet som norske politikere har fått med seg flertallet, eller muligens flertallet av befolkningen, i alle fall en ganske høy prosent av befolkningen, har fått med seg, har regjering og styresmakter,